Vi har alle våre lidenskaper. Jeg samler på biler, og jeg har tatt med noen av dem på kontoret. Jeg har ca. 1148 biler i størrelse 1-18. Jeg er jo veldig glad i amerikanske biler, men så skal jeg være statsråd for alle bilmerker, og derfor har jeg også bilmodeller fra stort sett alle ulike merker. Her i den hylla her så har jeg stort sett samlet amerikanske biler. Her har du Ford Mustang og Ford-produkt. Du har diverse GM-produkter, Pontiac og lignende, Mercury har den her. Og så har vi en Corvette-hylle her. Og så skal jeg få til en hylle her også i tillegg. Og der skal det stå litt italienske. Så det er greit å få samlet alle sånn at jeg har et system både med tanke på årgang, rekkefølge og modelltyper. I vinduet har jeg satt opp Chevrolet-samlingen min. Jeg har jo bodd nesten 5 år hos en amerikansk familie i Michigan. Der faren i huset var servicesjef på en GM-forhandler med Chevrolet, Pontiac, Buick, Oldsmobile i porteføljen. Så det å ha deg litt mer fremtredende, det synes jeg er viktig. Rolls-Royce er jo en drømmebil for mange, men akkurat denne er jo en kopi av den bilen som Beatles bestilte. John Lennon sin Rolls-Royce med psykedeliske farger. Det er jo også litt kult å ha. Stort sett så har jeg biler i størrelse 1-18, men jeg har en liten rekke med biler i størrelse 1-24, og dette er presidentlimousiner fra USA. Tro kopier av de ulike limousinerne som de har hatt i ulike presidentperioder. Bilen som Kennedy kjørte, Reagan sin Cadillac og lignende. Så det er også med å krydre samlingen. Fordene, de europeiske, de har vi samlet her. Det er ikke for å simulere kø på E18 inn til Oslo. Men det er en god måte å vise dem frem. Drosjepolitikk også ligger jo en del av vårt ansvar, og det er jo noe som blir mye diskutert. Men drosjebilerne, de har fått sin plass, og det blir ikke diskutert. Chrysler, Jeep, Dodge, Plymouth, det ligger hjertet mitt veldig nærme, så de har fått sitt eget lille glasskap her ute i gangen. Her er det ulike årganger og ulike modeller, alltid fra de staselige, luksuriøse til Dodge Viper, som er en av de raske, gode sportsbilerne. Så her er det bare å drømme seg vekk. Det er jo en del merker som ikke lenger eksisterer. Studebaker, Nash, Cordierna, AMC. Men det er greit å ha de på utstilling. Og så har vi litt mer kjente norske, eller biler fra norsk marked med både Volvo og Opel. En av mine helter i barndommen, det var Martin Skanke. Og her har vi samlet en del av racerbilene fra amerikanske NASCAR til mer europeiske typer. Rallycross og lignende. Camaro er jo en av drømmebilerne for deg som er opptatt av muskelbiler. Så her har vi samlinger fra 60-tallet og frem til i dag. Det som står over på ønskelister nå, det er mer hylle.